Så dette her nå faktisk I det Winners Finals, ikke Grand Finals, men vinneren av denne her får spille mot vinneren av meg og Maria. Nei, taperen av denne her får spille mot vinneren av meg og Maria. Tror jeg det blir. Fikk ikke wallbreaken. Jeg var litt uheldig der. Veldig, veldig, veldig solid start, men jeg bare flashkicker to ganger. Funker ikke første gangen, gjør det igjen. Mix-ups. Go from grab. Da har bare backdasher seg ut av det. Ingen flashkick, nice. Og for en burst bait. For en hero burst av Magic. Det ikke helt karakteristisk, ja. Round start, backdash, flashkick. Ok. Nå virker Magic litt desperat her. At han ikke har en helt klar gameplan på hvordan han skal deal med dette her. Men det ser ut som at den gameplanen, og ikke har noen gameplan, funker fint. Nei. Som sagt, funker ikke flashkicken første gangen. Funker det sikkert andre gangen. Åh, Leo. God backdash der. Kommer seg ut av pressure. Fin guard, men... Nå flasker ikke ut av den igjen. Akkurat nå det Achilles-healen til Strelitzia. Åh! Ingen kombo. IRC der. Interessant option. Jeg tror det litt sånn sløs av meter. Kunne bare blokke ut. Får ikke punish uansett. Kom, lurer han inn en grab på slutten der. Magic, til tross for at han virket litt sjuk der I det første gamet. Tar det første gamet. Første runden. God counter hit. Close slash. Det kaotisk neutral. Grimy. Veldig smart, bare sparker seg gjennom de der Sonic Boomsa. Trenger ikke å deal med det. Den spiser en til flashkick. Ah, endelig en flashkick som ikke fungerte. Spiser grab igjen. Tre minions ute. Ah, dette over. Nå det for mye pressure her. Han hadde burst, måtte burste ut. Litt hero burst. Med tanke på hvor mye liv Strelitzia hadde igjen den runden der, så tror jeg ikke den bursten der var svaret. Nei, god cross-up igjen. Der! Blokka en flashkick denne gangen, inn I Iron Maiden. Jeg mener, Elysium Driver. Ja, det nok. Good shit. Så litt ser det utjevner der. Det var overbevisende. Det der var... gikk en vei. Bare den ene veien. Jeg tror ikke Magic fikk tilbake bursten sin en gang. Mens man kastet bort første runden her. Alright. God flashkick. Nå har han lært. Det ikke mye blocking på gang her. Ta momentum I RC, og nå kom blokken, men bo på en punish! Not good! Det der mistakes man ikke har råd til I turneringer. Long range for flash kick. Den var så god range. Og jeg vet ikke hva Magic gjorde der. Det ble counter-hitta ut av det. Ah, 2D. So strong. Kunne cross-up, men fikk ikke ganske helt inn I minion. Og nå det Magic sin tur til å mixe litt. Det slags smoothie blender han I dag. Velger å ikke wallbreake. Han hadde meter til det. Kunne brukt super.
men her børsen brukt, og han har liksom ikke helt fått med seg at disse minions spiser Sonic Boomen hans. Cross-true. Respekterer den BR-scenen her. Jeg vil ikke ha noe mer av den mix-upen der. God option. Nice, fake combos. Åh, whoops, det var feil score der. Sånn. Alright, Astralitza, ett game unna, winners, winners, grand finals faktisk. Det blir vel winners finals, ja. Og jeg har spilt fighting games i så mange år, og jeg vet enda ikke forskjellen på grand og winner finals. Det stemmer. Jeg har brukt den garden til minions var veldig fint. Bare sklir seg ut av corner. Hva slags abare var det der? Jeg kan ikke tro at den jabben funket der. Utrolig. Jeg magic litt all over the place her. Tom for minion meter. Det ikke så farlig. Det virker som om magic ikke helt. Han ser i hvert fall ikke på minionmetret. En hit unna, en hit unna. God blocks! Commentator shares. Magic gir seg i hvert fall ikke med en fight. Stor counter hit. At Jacko får det der. Trodde ikke helt på det. Gikk for grab etter garden. Ikke helt sikker på hva planen var der. Nei, drop combo. Det var ikke helt det Magic trenger der, men jeg tenkte bare en til flashkick, tydeligvis. Dette var mer Magic the game. Spiller passivt, bra. Ingenting å spise der. Den løper seg inn. God IRC. Begge er på en måte en hit unna. Close up. Fin burst. Litt obvious, kanskje. Men nå Magic i en utrolig dårlig situasjon. Right, ingen har burst. Det ikke sjans at Magic får tilbake bursten sin i løpet av denne runden her. Nei, vet du, nå klarer han å komme seg litt mer inn her. God super. Og da mix-upen. Bare... Ja, tar grabben, og det runden. Magic utligner. Holder seg i bracketen her. Har ikke lyst til å gi seg med det første. Han trengte ikke den bursten. Han kastet bort. Alright, siste game her nå. Nå kommer han unna med alle Sonic Boomsa. Big hit. Nå er det Strelitza som kollapser litt her. Og det er første runden. Magic sitter nå i en fantastisk posisjon. Han har burst, han har runden. Men nå har han også corner og minions på seg. Backdash blir stuffet. Hva var det absorberte første hit av Sonic Boomen og guarda den andre? Ok. Nei! Trykket button der. Kom den counter-button der. GG's. Jeg hadde ikke engang meter til å cancel den, så det hadde vært unsafe som bare det på blokk. Dårlig tidspunkt å trykke knapp. Da går Magic til Grand Finals.